Ja. Oh, vi har fallen attackers igen. Det kan vara Ska vi gött. pröva lavan? Fick jag köra. Ja. Ja, men då står det på att du har stålkontroll. I need you to attack this objective. Hej så folk. Det är flust utav dig borta i Jan här. Jag har lust att ha den här sidan här. Då kan du dominera. Au. Fuckers. Ja. Håll front, du ska däcka bak. Åh. Det kunde inte gått fälla. Men vi var... Fan, vi var få, alltså, så vi får till mängden infanteri vi hade med oss. Det är det jag lurar på. Hvor i helsike var folk? Ja. De var inte där. Okej, okay, tror vi klarar att hoppa här. I want to believe! Glory of Satan, of course. Yes, it works. Okej, okay, Bolts bara bänt fram här. This is our stop. This is my stop. Jag får en. Ah, jag blev snipat. Ja, han stod i rummet med dig. Ja, jag vet, han stod i rummet med mig. Jag var på att skjuta, men så sprängde han en skit vid sidan av mig. Men, vi fick M-kommande. Ja, vi fick bägge två. Great success! Well, success. No, great success. Men nu är det en lav. This is unsettling. Det är lite uhallig då. Tre, beskytt mig. Jag kan. Kan göra sådana. Hvordan kan du skyta mig där på den jävla? Ja. Vi streamar. Så det är så väldigt många som ser på. Men, ja. Okej, okay. Det först. Mm. Det först. Okay. B4. Oh, ja. Yes. Ah, ja. Alltså, det är flera som har... Fucking överallt, bortsett från där de borde vara. Så jag får till bägge sidor! Jag såg inte fått till bägge sidor! Men hvis vi har den... De har en överväldande mängd sniper på laget sitt. Nu är jag väl bara att säga kudos till de får. Det blir intressant för disse bomberna här. Ja. Men jag tror vi har den här. Skulle tro att mena det, ja. Vilket lav en nedsök. Nice, jag armar. Sweet! Bussen de är så hot. Det är en partybuss. Jag säger någon gång jag satt den. Ja, jag blir skutt i ringen. Plus your company box. Oh! Oh, I found it! Ja. Jag gick ner dem, men jag fick ett par. Ja. Jag tror vi får avkomma nu. För vi har så mycket. Ja, då! Nice.
da er det bare stand clear den midten der, for den kommer til å blåse skyhøyt. How about we don't do that? How about we instead just snipe their little heads? Yes. Love. No. It's not that way. Come on, we need you over here. Hey, hopper ut og RPG. Okay. Han gikk for høyt. I'm sorry. Jeg kan se en sniper i hvite øyne nå. Jeg tok en RPG for deg da, men det hjelper ikke så jævla mye. I want to. Oh, I'm doing it. Men problemet er at jeg gjorde som jeg skulle og spilte litt defensivt og trakk meg tilbake. Derfor døde jeg ikke, da kan jeg ikke spåne på deg. Jeg kan plukke deg opp. Nei, men da står laven i det åpne. Det gir jeg ikke. That's a just in time. Jeg har bruk for en gunner, da. Ja, det tror jeg på. Dette kartet her er egentlig veldig bra å ha en gunner på. Jeg skal hjelpe deg litt med den der. Ja, det er jækla nice. Vehicle disabled. Finish him. Nei, kanskje. Jeg ute og rapper. Jeg hadde to liv igjen på laget. Vehicle disabled, vehicle destroyed. Nice. Got your back, Jack. Hva er det du driver med, din fint? Er du helt idiot? Skyt av vår lav på deg. Hva er det du driver med, din forbanna lille piksak da? God! Faen, du er... Faen, du er dum, ass! IQ på 19,5. Kombinert på de tre inne i kjøretøyet. Ja. Åh, kom igjen! Kan det regne seg fire? Fryktelig ubehagelig tanke. Ja, det alltid en veldig ubehagelig tanke. Hup! Jeg flyr litt torskete. Men, I got this. Jeg kjører litt torskete, og jeg har en krasjebil mot meg. Satan, han har klart å krasje meg igjen. Nice. Hvor er de neste ankommer? Vel, jeg fikk en stinger i rumpen, så jeg må bare trekke meg litt ut. De er tydeligvis lei av skiten min. Men, det kan vi ikke ha noe av. Lite kult. Lite kult, ja. Lite kult, det da. Hvor ser du folk? Der, kanskje. Fikk en som stod og plukket på deg. Men, Vi har bigger prey. Vi har det, ja. Jeg kommer rundt igjen. Hey, dead. We're dead. You're dead. Vel, jeg har et varmt sete til deg. Du har det? Ja, jeg har det. Slå på sete varmere, just for you. Awww. For kind of you. And I have my favorite sights equipped. Ok, men hvis du ser det bigger prayer, så skal vi ta oss en liten runde tilbake inn til deg. Nei, jeg tror det er det jeg vet. Og så dør jeg etter det bare ser fint. Hei, folk finner streamen! Der nede har vi en kar, som akkurat slagg bak hjørnet. Litt for langt vekk dette jeg ser. Ja. Kan bare hamre inn bygningen her, da. Ja, lykke meg! Det var deler av taktikken min. Ja. Har du TV? Jeg har TV. For i så fall har du en fin frontinngang der, som du kan
Pants fram. Kan bare peise han inn der. Ja, ja. Bare peise han inn der. Jeg tror det er effektivt å få meg i nærheten og gjøre gunnerarbeid. Sånn som det der. Jesus. Ja. Fuck it. Ok, vi tok den ene. Gi meg en TV til da. Nei, de var ferdig der. Nei, det var noen der. Dumbass. Jeg skal line deg opp sånn at du kan ta den veien der. Ja, det er det nice. Ja. Skal bare snu litt på flisa. Så tar vi en liten gønn drøm. Nice. Oh, la. Ja, men då laddar vi och så sniker vi oss mellan byggningen här. Ska vi linea den? Ja. Se. Boop. Boopar riktigt. Nej, boopar inte riktigt. Nej, boopar riktigt. Snipat igenom. Nice. Oh, crap. No! It will not end like this. Så ge mig en TV på första byggningen. Okej, nu är det begynt att bli ganska vad vi kan göra faktiskt. Nu må infanteriet vårt... Ja, de må rydda upp. Hold on, hold on, hold on, hold on. Holding, holding. Ah, en stick. Han veler rundt hjørnet. Det beste er hvis du kjører frem mot venstre, så tenk på den linjen der. Ok, her er vi så utsatt for alt som heter RPG-er. Vi kan trekke oss litt tilbake, for denne bygningen her er god dekning. Ja. Line en TV til det. Så planter vi den i vinduet der. Selvfølgelig. Fikk en hitmarker enn ruten her. Hvis bare folkene våre kunne ta den bygningen der. Har de nok support som står her? Nei. Ikke nå lenger. Skal vi være litt ballsy? Holy shit. Åh, nydelig. Redd lett. Høyre, høyre, høyre. Åh, jeg elsker deg! Get some! Motherfuckers! Det er ikke posisjonen du forventer å få en viper mot deg i. Nei. Vent litt, vent litt. Ja, men jeg kan ikke, jeg kan ikke. Vi har ikke... Vi har begrenset med levetid her nede. Men det er... That's the stuff dreams are made of. Yeah. Vi tar en runde til. Så kommer vi inn rett foran, så plunker vi oss ned. Ta en TV først, så... Yes. Skal vi se... Han er lav med de etter opp igjen. Ja, han er det. Står sånn ut. Det er han, vet du. Men da kan vi plukke på den også. It's wise. Han gikk opp i mye. Ja, men bare la oss, så tar vi han bakfra. Oh, this is nice. Ja, pips, rett under oss. Hvor ser du laven deres? Ja, han er her. Ok, der ser jeg han igjen, på kartet. Nei, jeg kan ikke skyte. Hvis jeg gjør det, så duper vi. Uten at han må skyte deg. Vi kan heller ta en liten TV på. Det kan vi prøve på, men jeg er ganske forholds med den forholdet. Fan, trapp et jære. Han er død. Åh, her er jeg også lav. Jeg ståler på. Dere kan forklare hvorfor vi gjør det litt drabba. Nei, for det er den tok de nettopp. Nice, Lidan. Nå må jo infanteriet vårt kunne ligge inn her. De står tom, og det kommer en mot deg nå. Der var folk igjen. Boom! Ta en venstre sving. Ja. Jeg har lyst til å ta den linjen den siste gang.
Ja, men det skal du få. For det, hvis vi klarer å holde den linjen her, og ikke slippe flere folk inn, så de golden. For nå hadde de armet den. Ja, men da holder vi den linjen her. Vi skal patrullere den. Folk under nå, svinger venstre. Jeg tom for skudd. Ikke jeg. Nei, never mind. I'm dumbass. Åh, oh, de begynner å bli busy. Det stemmer. Hehehe, vi gjør det riktig. Vi på topp 2. Ok, tar vi bossen på en til. Ja, vi har bossen på en til. Nå har de armet da. Ok, vi har SM-en oppe om ett sekund. Bare let fucking rip. Nydelig, nydelig. Åh, under oss, under oss. Se, Gilde. Rett under oss nå. Marius, du får ikke det bedre. Nei, men jeg kan ikke... I ain't got no angle. Nå! Laven de er så opp igjen, så jeg kan ikke komme i hvert øyeblikk. Ja. Vi har et jagerfly som begynte å fly. Åh, jeg tror vi har et jagerfly på oss. Det kan stemme. Denne har vi en lav som bare promper. Vi gjør ingenting produktivt. Ok, skal vi ta en liten sånn en? Det kan jeg antas. Oi, oi, oi. Det var en grei! Det var en lav. Det var en lav. Ja, det var laven. Hvis du kommer opp bak den korte bygningen, så kan jeg ja, vi skal. TV. Amert, konge. Nei! Nei! Er vi done for? Destroy! Vi har 14 i helse. Fy fanken, vi burde være død. Vi har 6 tickets igjen. Kom ned i malen. Vi er armert. Vi må bort der. Ja, jeg vet det. Nei! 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 Vi må vinne den. Come on! Come on, gi oss den. Nei, defused. Nei! God fucking damn.